til dagens siste tale. Og den, sånn sett, har en veldig nær sammenheng med det som nettopp nå ble fremført av nestlederen i Røde Kors. Og selv om det ikke først og fremst er en stor organisasjon med masse medlemmer som står bak, men dette er da en person som har spilt en fantastisk viktig rolle i forhold til å gjøre noen ting med situasjonen for de rusavhengige. Arild Knudsen har vært engasjert i dette. Han vet hva det hele handler om. Han har vært med å starte en organisasjon. Han har jo vært med på å utvikle Eik Oslo. Vi har sittet sammen i styret i Human-Etisk Forbund. Han er en mann som rekker mye, og som har vært så modig og så synliggjøre sine opp- og nedturer. Jeg tror alle er forferdelig glad over å se hvor flott du ser ut, og hvor engasjert du er, og at du nå er i full gang igjen. Og det var vel få som var så lykkelig for det, som nettopp tog. Så, hvor er det? Tusen takk. Jeg føler meg veldig privilegiert å få lov til å ære en så stor bauta i samfunnet som Thorvald Stoltenberg. Han er det fineste menneske jeg har møtt, med det mest genuine engasjementet, og han har møtt Bob Marley. En av verdens fremste eksponenter for kjærlighet og fred og samhold og likeverd fikk møtt en av Norges fremste eksponenter for det samme fornavnet han har vært. Thorvald Stoltenberg møtte jeg gjennom samarbeid med Nini Stoltenberg, og vi dro til Henningsvær for å holde foredrag om rusproblematikk og rusomsorg. Og det at Thorvald og Nini sto fram sånn som de gjorde, med den åpenheten, det har betydd ufattelig mye for utrolig mange, og det at de gjorde det sammen, det var helt unikt. For den gangen var rusfeltet sånn at hvis barna dine eller noen du kjenner for rusproblemer, så støt de utenfor. Thorvald ga aldri opp. Han opprettholdt håpet. Og hans arbeid er den største kampen for å bekjempe skam og bekjempe stigma og ivareta håpet. For du skal aldri gi opp. Du må aldri gi opp. Og Thorvald ga aldri opp. Og etterpå så ble han valgt til lede Stoltenberg-utvalget, et topptungt utvalg, som sa, hele utvalget sa, vi må avkriminalisere bruk og besittelse av rusmidler. Og hvorfor avkriminalisere? Hva innebærer egentlig det? Jo, historisk så er det nettopp kriminalisering som er undertrykkingsmetoden som er brukt mot homofile, mot kvinner, mot andre typer livssyn, mot jøder, mot romfolk, alle undertrykte grupper. Det er at politikontroll og rettsvesenet brukes for å støte dem utenfor, og at alle andre synes det er samfunnsgavnlig å støte dem ut av det gode selskap. Før Thorvald Stoltenberg så reiste unge menn inn til byen for å banke narkomane, for det opplevde seg som samfunnsgavnlig. I dag reiser middelalderende kvinner inn til byen for å hjelpe de samme, for det er det som nå er samfunnsgavnlig. Og han så at hele rusomsorgen og rusapparatet var bygget opp med i en helt annen tid, forbuds- og kriminaliseringstid. Så han sa vi må se på hjelpetiltakene på nytt. Og i dag så må det ruste han trent sønder og sammen for å endelig få lov til å komme inn på et sted og totalt underkaste deg det. Og han sa at vi må endre fra sprøyterom til at man kan gå ut og bruke hver type stoff på en hver type måte, og det går nå til brukerom. Og da Thorvald von Stoltenberg som først sa, det er ingen tvil om det, at vi må overføre ansvaret for narkotikaproblematikken fra justis og til helsevesen. Og det står nå, det er vedtatt av en flertall på Stortinget, og det står i den gjeldende regjeringserklæringen. Og dette er bare så fantastisk, at Jens og Camilla Stoltenberg og barnebarna og Anja, vi har så mye å takke for dere for. Vi må takke for at vi fikk lov til å låne at Thorvalds tid. Hvis jeg hadde hatt en Thorvald i min familie, det er sannelig ikke sikkert at jeg hadde lovet bort så mye.
mye mer. Og til alle dere andre, husk hva Torbjørn Stoltenberg var for noe og sto for, og hva det enn har gjort før. Fortsett å kjempe og engasjere dere, for det handler om mennesker. Det handler om at alle mennesker er like mye verdt. Og hvis det ikke er nå vi skal synge til ungdommen, så er det igjen.